President. Denne proposisjonen vil gi Forsvaret en trygg juridisk forankring når de skal yte bistand til politiet. Jeg tror alle i denne salen vil være enige i at Forsvaret kan være en veldig verdifull ressurs for samfunnet og for politiet, spesielt i nødsituasjoner. Det kan være alt fra Forsvarets spesialkommando, som går inn der ingen andre kan eller tør. Det kan være Heimevernet, som holder vakt, eller bidrar i søk, eller sikrer et rassted. Dette er en sak med en lang og veldig kronglete historie. Den går veldig langt tilbake igjen i tid. Blant annet kan det nevnes 80-tallet og debattene om Alta-aksjonen. Nå får den en slags avklaring. Det som har vært et problem i veldig, veldig lang tid, er at det har vært et avvik mellom hva vi som politikere har forventet av Forsvaret i deres bistand til politiet, og hva de faktisk rettslig sett kan gjøre. Det har vært ganske bredt omtalt i både forskning og i media at det har vært usikkerhet i Forsvaret om hvor langt deres hjemler egentlig strekker. Så har jeg lyst til å påpeke at i Arbeiderpartiet sine merknader i denne saken så står det ganske klart at de gir i hvert fall uttrykk for at dagens regulering gjennom en bistandsinstruks, en forskrift, egentlig er kompatibelt og greit i forholdet til grunnloven. Det er jeg ikke enig i, president. Det er sånn at bistandsinstruksen i utgangspunktet gir en god oppskrift på hvordan Forsvaret kan yte bistand til politiet i visse situasjoner. Men det er veldig viktig å huske at en forskrift er nå en gang bare en forskrift. Grunnloven stiller et krav om at denne type hjemler for maktbruk skal fastsettes av oss i Stortinget i en lov. Så er det sånn at skal Forsvaret da med dagens bistandsinstruks utøve makt i en eller annen form, så må de altså finne den hjemmel i en eller annen form for lovbestemmelse. Og det er et veldig, veldig, veldig kronglete bilde de må forholde seg til i dag. Skal for eksempel Forsvaret bidra i å utøve tvang, for eksempel ved en evakuering eller en lignende situasjon, så er det vanskelig å si hvilken hjemmel man egentlig må operere med. Er det nødrett? Må man erklære området som et militært område? Det er veldig vanskelig å kunne avgjøre det. Det samme er for eksempel hvis Forsvaret skal bidra i søk etter personer som gjerne må arresteres. Det er vanskelig å vite hvilken lovhjemmel som skal kunne påberopes der. Den usikkerheten, den fjerner vi nå. Det slår også flertallsmerknadene fast at dette er nødvendig for å være helt kompatibel med grunnloven. Så er det sånn at den juridiske tryggheten som vi gir i dag, den tror jeg på et eller annet tidspunkt vil føles også i den operasjonelle tryggheten ute blant Forsvarets personell, og kanskje også politiets personell når de skal øve sammen, og kanskje også operere sammen i skarpe situasjoner.